Jo, Inge Berget, du var tidigare utlånad till Celtic. Nu att vara tillbaka på Celtic Park, hur kändes det att gå in till den här publiken? Nej, det kändes bra. Det var ett kämpetryck som mötte oss, och det visste jag att Champions League-hymnen kommer på 60 000 här, så blir det tryck. Och det burde ha tent oss, men de første 10 minutterne så det ikke sånn ut. De Celtic løp over oss, og det så stygt ut etter 10 minutter, men så snudde det litt. Mange supporter bruker at gille at komme inn i playoffen, for det blir Champions League-hymnen spilles. Hva betyr det for å spille? Nei, selvfølgelig var det moro å høre bitte litt av den. Det meste du hørte var vel Celtic-supporterne som peip og holdt på. Men selvfølgelig er det en god følelse. Det er den musikken du har lyst til å høre. Som liten så sitter du og ser på Champions League og hører den sangen, så det er moro. Matchen börjar så med en bra känsla, och tyvärr tar det bara 3 minuter, sen står det 1-0 efter 10 minuter, 2-0. Hur var det med den kallduschen? Nej, det var alltså helt förfärligt start av oss. Vi blir passiva, och de löper rätt och slett över oss och får två kjappe. Det är allt för dåligt, men samtidigt så är det väldigt bra det vi gör efter det. Måten vi snur det på, verkar som vi slapper lite mer av egentligen när vi får 2-0 i sekken. Begynner å spille litt mer, og det blir litt mer enn toveis fotballkamp. Og de siste 80 minuttene er en god bortekamp på oss. Efter de två målen, trots två innsläppta, så spelar ni ändå med ett enormt självförtroende och bra lagmål. Hur kommer det sig att ni har så starkt lagmål? Nej, det är väldigt bra den måten vi gör det på idag. Men vi har visat alltså tidigare, speciellt kanske de sista kamperna, att vi är goda när vi är goda, och vi vet också att vi kan spela fotboll, och vi vet att vi kan slå Salzburg 3-0, så har vi ikke noe grunn til å ikke kunne spille fotball her heller. Og det gjør vi bra etter hvert. Vi burde gjort det fra start, men sånn ble det ikke. Og det viser stor moral å komme tilbake og få 3-2 på tampen. 2-1-målet som du selv gjør, du kommer inn litt i båten denne straffmålet. Når du ser at bollen kommer mot deg, kjenner du at jeg drar tid direkte? Ja, jeg ventet litt på bakre, og så Lustig var litt langt inne, og håpet at den skulle bare flyte over til meg, og så få et godt første touch, og det er alltid plass oppe i lengste hjørnet, så da drar jeg til, og den treffer der den skal, så det var godt. Og efter målet er det ni som bare tar over mer og mer, og da kommer 3-1 til Celtic. Ja, det var litt mot spillets gang egentlig det, altså hvis vi spiller bra da, så får de en litt sånn klab og bab og litt heldig scoring, synes jeg. Han går opp bra på bakhjulet der, men han får akkurat nok på den, og den går i en bue som han ikke klarer å gjøre igjen, så det var surt å få den, men samtidig så snur vi det en gang til, og det siste vi gjør er å score, så vi drar herfra med en god følelse, tror jeg. Just 2-3 målet hørne som vi får, Celtic søker ut på tiden, lite vägrar spille ut bollen. Hur kändes det at de søkte maska den? Nei, det føltes egentlig godt. Vi går opp på den siste og tenker at nå, det her er den siste sjansen vi får. De tenker jo akkurat det samme. De vil holde nullen der, de ligger nede litt lenge, de snakker litt og skal begynne å bråke litt og sånne ting. Blir et par gule kort, og så får man endelig satt i gang, så er det vel Carvalho som smeller til som han vanligvis gjør, og da pleier det å lande en ball et eller annet sted, og den landet i mine ben, og da var det bare å snu rundt og håpe på det beste. I Sverige bruker vi si at slekten er verst. Var det skjønt at målen kom for din del just her? Ja, absolutt. Og det var to viktige mål for Malmö også, og det var to gode mål for meg personlig også. Det smakte godt. Kanskje er det så at en del nyfødde pojker der hjemme i Malmö får navnet Jo Inge efter i kveld? Ja, det er vel kanskje ikke så mange svensker som har det navnet der, men nei, man får vente litt, man får se til neste uke. 55 000 Celtic-sportere på plats, 1000 MFF-ere. De kjemper på bra, får man si. Hvor mye hører ni da? Absolutt, de kjemper på kjempebra. Og spesielt når vi var på oppvarmingen og holdt på der nede ved de, så var de det eneste vi hørte. Klart når hymnen kommer på og hele stadion piper, så er det vanskelig, men vi hørte de underveis i kampen, og det er sterkt, for det er ikke mange bortelag som klarer å la seg bli hørt her på Celtic Park. Hva ser du nå innenfor returen? Vi har et godt utgangspunkt, føler jeg. 3-2 er et bra resultat å ta med seg, men samtidig så er det Celtic som er videre akkurat nå, så det er ikke sånn at vi kan dra hjem og trygge noe. Vi må hjem og vinne, og det vinner vi, så tror jeg vi går videre. Jeg tror ikke det blir 4-3.